skal greie å holde dina gjennom kroppen. Du skal kraftig gjennom kroppen. Da må jeg passe på at jeg greier å holde dina. Det lett å dette litt inn med høfti og litt ut med kroppen. Du skal prøve å ha mest mulig rett line, slik at du får kraftig rett gjennom kroppen og ned i underlaget. Når det helt ikke i skiretningen, så er det lettere å få til. Du må få litt lenger ut. Du skal jo ha plan høfte. Hvis du er litt inn med høfte her, så mister du jo trykket på motsatt ski. Du vender altså kroppen mot skiretningen, en bevegelse her i høfte, som gjør at du får en god posisjon og får trykket ned i underlaget. Har hakk ned med frekvensen, men ta seg tid til å få skikkelig gode skruv. Komme skikkelig ut på skiet og få skikkelig gode skruv. Men her vil vi ha mer kraft og mindre frekvens. Det kan jeg stekke, ikke sant? Bare bruke de kreftene. Hold frekvensen nede. Bra med kraft, men det aller viktigste, behold posisjonene. Ut på skiet der, ut på skiet der, slik at du får skikkelig trykk gjennom kroppen, og kraft gjennom kroppen og trykk i underlaget.